Hvis dere har eksistert i snart 20 år og har helt klart en stor verdi for bedrifter og har hatt det i mange år, men det tilhører en annen tidsalder hvor forretning har andre krav til hvordan ting skal løses, og det er krav om hastighet, tilgjengelighet av data som er i sanntid, og at endringene skjer fort. Det er tre viktige grunner til at man må tenke migrering av Bizdoc i dag. Det første er at forretningen krever noe annet. De må ha datatilgjengelighet hvor som helst, når som helst. Gjerne sanntidsdata, og det må kunne leveres raskt. Den andre grunnen er, som sagt, hastigheten. Det vil også kreve at du må klare å utvikle på en annen hastighet. Du har drift og forvaltning som er tung i forhold til hva som er standarden på skyteknologi. Den tredje grunnen, som også er en stor fordel også for forretningsselskap, er jo kostnadene. Med Bizdoc måtte du ha upfront-kostnader, du skulle investere i maskinpark, du skulle investere i lisenser, og det måtte du gjøre på mange miljøer. Med skyteknologi betaler du for det du benytter, det vil si at du kan starte på en veldig lav kost og få løst det du trenger, og så skalere det deretter i forhold til den bruken du har behov for. Du må ikke migrere fra Bizdoc i år, men du må begynne å tenke på det. Og når du er klar, kan Communicate hjelpe.